Dette en podcast fra Liverpool Supporterklubb Norge. Alle lagene i Premier League har nå spilt 24 kamper denne sesongen. På de kampene har Liverpool tatt utrolige 70 poeng. Ledelsen nå på 19 poeng med 14 kamper igjen å spille i jakten på det 19. ligatrofeet. At League One-laget Shrewsbury skulle skaffe omkamp mot dette laget selvsagt ikke til å tro, men også bare en parentes i en så langt perfekt sesong. Arve Vassbotten heter jeg, og i dag det Arild Skjæveland og Torbjørn Flatin som gjester i The Cop-Out-podcasten. Liverpool har nå slått alle de 19 andre lagene i Premier League denne sesongen. Det har de aldri klart før i hele historien, og ingen kamper like. Wolverhampton for en uke siden kanskje den tøffeste motstanderen Liverpool har hatt. West Ham bør vel egentlig ikke på de store problemene. Arild, det en stund siden du var med i podcasten sist, så du skal få lov å få ordet først. Hva det som imponerer deg mest ved dette Liverpool-laget? Det et ganske kjedelig svar, men det vel en evne til å bare vinne og få resultat i hver eneste kamp. Selv når det ser litt tøft ut, eller de få gangene en får inn på trynet, så har en det ekstra gir og finner rett og slett bare en løsning. Hvis du ser på den kampen i går mot West Ham, så føler du at de spiller ikke på mer enn 50-60%, men likevel så det mer enn nok mot enkelte lag i Premier League. Wolverhampton var en mye tøffere kamp, men likevel så det som at ting liksom ordner seg. Det så bunnsolid, og du slipper høy puls og være spesielt nervøs før du ser Liverpool, og det noe jeg egentlig aldri har opplevd før de siste 18 månedene. I Premier League så virker de hele tiden veldig godt forberedt, synes jeg. Altså, nå sitter de med en følelse at de både spiller med relativt senka skuldrene, samtidig som du føler at det en veldig sånn driv der også, at en ting å holde på den ledelsen, men jeg tror de veldig gira på at nå har vi kommet så i gang, altså nå har vi veldig lyst til å vinne hver eneste kamp, altså, og skrive historie, og jeg synes det liksom smitter over på alt det gjør, og så har jo liksom fått satt et veldig bra og homogent lag, og det har blitt en sånn team som gjør at jeg synes på de 2-3 siste kampene så har det vært forskjellige folk som på en måte har trådd fram i forskjellige kamper, og hvis et par stykker kanskje ikke har helt av dagen, så det andre som står fram, og det blitt en maskin, og det helt uten noe negativ ved det. Altså, det er vanskelig å ha noe særlig å tilføye sånn sett, synes jeg. Det har jo vært to ulike kamper som vi har vært innom her nå, men mot West Ham var det kanskje noen få konsentrasjonsproblemer for Liverpools del, men hvordan ser dere på de to siste Premier League-kampene, hvis vi snakker om de først? Hva det som har gjort at Liverpool har vinnit hver av de som har vært så ulike? Jeg synes mot West Ham så synes jeg midtforsvaret altså virker utrolig sterkt. Første omgang så var de vel nærmest ikke trua helt tatt. Andre omgang så prøvde West Ham litt, kom fram og det ble noen situasjoner foran der. Men hvis ikke Gomes eller Van Dijk rødder opp, så har du alle sånn bakerst der. Det gjør at det veldig vanskelig å score på Liverpool, og det veldig vanskelig å på en måte utnytte også de periodene hvor du har litt spill. Altså. Og det følte jeg var en sånn veldig god plattform. Altså det forsvaret vi har fått nå, den bakre fireren og keeper, det jo liksom akkurat sånn som vi på en måte håpet og drømte litt med at Gomes nå virkelig har liksom tatt vare på den muligheten han fikk til å etablere seg igjen. Mm. Som er akkurat den typen som du gjerne skal ha der sammen med Van Dijk. Og det. Så det synes jeg i hvert fall en veldig god plattform, og så er litt det jeg var inne på i sted med å være godt forberedt. Altså, Wolverhampton tror jeg du visste på forhånd at det kom til å bli en vrien kamp, altså det et av de bedre lagene i Premier League nå, og det også noe som jeg synes har kjennetegnet det Liverpool som har vært i år, at vi har, som Arild sier, finnet veier å vinne på, men vi har også vært veldig klare og spilt veldig bra mot de antatt beste lagene. Mm. Toppkampene nesten over hele fjorda har vi vært veldig gode, og
det er også noe som kjennetegner et topplag, at de på en måte bruker det de har av ressurser, eller de gjør det som er nødvendig for å vinne. Mot Wolverhampton så satt i hvert fall jeg med en sånn følelse at okay, det gikk så langt, og så det greit med en uavgjort her. Var det den følelsen du også hadde, Aril, før Firmino avgjorde? Ja, jeg sa vel også på tekstmelding til deg når du utlegner at jeg tar 1-1 her hvis det blir tilbudt der, for ja. Da blir en satt under et press, men likevel den ja. En finner en eller annen måte å vinne på uansett, altså det er egentlig helt utrolig da vi vittnet til. Dere var jo innom spillere her, altså hvilke spillere er det dere synes har stått frem nå den siste perioden? Altså hvilke tre navn er på Liverpools formtopp nå, hvis dere skulle ta det utgangspunktet? Akkurat nå, sånn jeg ser det, så vil jeg si John Henderson og Joe Gomez og Alisson Becker, men det blir liksom feil å ikke nevne Van Dijk og sånne ting også, men jeg synes jo de tre har vært helt outstanding i de siste vekene. Ja, Van Dijk er liksom, han er bare på formtoppen hele tiden, så det er liksom bare de andre rundt som skifter, på en måte. Ja, jeg synes det også er vanskelig, og jeg er jo ikke uenig i det Aril sier. Jeg synes jo Firmino har også vært god i Solskjær-kampene, synes jeg. Egentlig, hva skal jeg si, lite løft i forhold til det han hadde en liten periode, kanskje. Henderson har jo vært god over en ganske lang periode nå, og var ikke minst god mot Wolverhampton. Kanskje ikke så fremtredende mot Vestheim igjen, men og så har du midtstopperne, og så synes jeg også Alisson kanskje bør inn blant topp tre der. Nå har han hatt et par veldig gode kamper, og selv om de var jo vant til å fullt fortjent mot Vestheim, så var det, som nevnt, et par situasjoner der hvor det var godt å ha han der. Mm. Men det er litt sånn også at det er forskjellige spillere som har stått litt fram i forskjellige kamper her, så det er ikke lett, men jeg tror Aril var inne på det mye av det riktige der. Men det skuddet til Trent, det hadde han ikke tatt. Nei da, vi har litt flyt da, vi har det, ikke sant? Men jeg tipper en fleipe mye med det på Melwood i nærmeste dagene, egentlig. På skuddtredning, ja. Tydeligvis. Men forrige sesong så var det jo noen perioder der vi snakket om mangelen på en plan B for Liverpool, spesielt mot lag som lå dypt. Nå ser det ut som Liverpool alltid har planer fra A til Å, og at spillerne også på eget initiativ klarer å variere mellom dette gjennom kampene. Hvilke områder ser dere at laget har tatt steg på de siste to sesongene? Stort tema, men det ser ut som at det har blitt så sammensveis og godt som lag, altså han vet at det den gjør fungerer, at den bare er så trygg på at her vil den skape flest sjanser, og altså, den er så god defensivt at det liksom bare ordner seg. En slipper å se at den blir stresset. Så at det liksom at nå har ting har satt seg såpass at de også tror på det de driver med, at det blir ikke noen grunn til å stresse for at hvis den brenner en sjanse, så kommer den alltid seg ny. Er det liksom lagkjemien som egentlig er svaret her for deg også, Torbjørn? Ja, det er det vel. Og så føler jeg at de har på en måte fått så mye verktøy nå. Altså, de har så mye forskjellige. Altså, de har kvalitet over hele banen. De har den forsvarsmuren som jeg var inne på. Så har vi de tre fremme, og så har vi også flere forskjellige spillere på midtbanen som vi kan bytte på. Jeg synes du ser det veldig klart at Liverpool har en mye mer forskjellig inngang til kampene nå enn de hadde til byen min i Klopp. Altså, som vi har vært inne på det, da var det litt mer sånn heavy metal hver gang, at du gikk ut til 100 og kanskje måtte liksom roe ned litt etter hvert for å liksom fullføre kampen. Nå er det noen kamper hvor du går ut veldig hardt med høyt press og sånt, og så har du kamper som mot Vestheim i går, hvor du føler at det dreide seg veldig mye om å kontrollere. Ta lite risiko, sørge for å få kampen inn i ditt spor, kommer du foran, ikke sant, så har du et veldig godt utgangspunkt og sånt. Det føler jeg at det Klopp har mye mer å spille med nå, at han kan ha forskjellige innganger til kamper og sånt nå. Og du følte mot Vestheim i går at det var et gir til der, hvis det hadde vært nødvendig, det tror jeg absolutt altså. Så det har blitt en utvikling der, med at han har liksom fått alle de typene, og så har det selvfølgelig med det som også Aron var litt inne på, at når du vinner kamper gang etter gang etter gang, så er det
det en veldig god vane, og du blir forsørt litt av det. Du har hele tiden tro på at dette skal du greie selv i kampen hvor du går litt imot og får deg igjen på trynet. Så det er blitt et mesterlag, det ikke noe tvil om. Ja, og så det kanskje den omvendte effekten for motstanderlaget, at de vet at uansett hva de gjør her, så kommer Liverpool tilbake, og de må jo bli litt shaky av det de også. Ja, det var vi vel inne på før en podcast, altså vi sitter jo ofte litt på nåler, ikke sant, at ja. I hvert fall en del kamper at her kan det gå gærlig, men motstanderen må jo sitte enda mer på nåler, for selv i kampen hvor Liverpool har blitt, det var jo for eksempel Wolverhampton i annen gang, hvor vi ble litt kjørt litt bakover, så skapte vi jo fortsatt store sjanser. Og det liksom med bare en kontering fra en corner, ikke sant, så smakk, så kan sitte der. Ingen bedre på kontre, har lange kontringer, for å si det sånn, enn Liverpool. Så det klart det. Det en sånn omvendt psykologisk effekt der som til vår fordel nå. Så har vi jo kommet til dagens mest forutsigbare tema, omkampen i FA-cupen mot Shrewsbury. Bare minutter etter at kampen var avblåst, så gjorde Klopp det klart at han vil stille med et rent U23-lag i omkampen for å gi førstelaget og for så vidt seg selv også den vinterferien de har planlagt lenge. Aller først så vil jeg ha et rent ja- og nei-svar fra dere begge på to spørsmål, og så skal dere få lov til å utdype det mer etterpå. Aril, er det rett at Jørgen Klopp bruker et rent U23-lag i omkampen? Ja. Torbjørn? Nei. Bra, da kan vi få en diskusjon her da. Torbjørn, er det rett av Jørgen Klopp å ikke selv ta plass på benken i denne kampen? Nei. Tja. Det ikke et ja eller nei spørsmål. Ja. Nå må vi få et ja eller nei her. Jeg bare sier ja i dag, sånn at vi blir uenige igjen. Ja, så kan du utdype det nå etterpå. Ja, greit. Men Torbjørn, du har jo fulgt Liverpool fra tiden der FA-cupen hadde langt høyere status enn i dag. Det kommer kanskje til et synlig svaret ditt her, men er det en hån mot den tradisjonelle turneringen dette her, synes du? Jeg synes det det, selv om det føles veldig på en måte, hva skal jeg si, brutalt å si det, bruke det uttrykket, men jeg har lyst til å bare bruke noen ord på dette her, for jeg føler meg jo litt som en sånn dinosaur, og jeg er klar over at det min, veldig mye min generasjon som eventuelt tar det svaret som jeg hadde, men det startet vel egentlig med Premier League og Champions League. Fra da så føler jeg jo at både FA-cupen og Liga-cupen på en måte har fått en mindre status enn det han hadde når jeg vokste opp på 70-80-tallet. Fordi at det har med penger å gjøre, og det har med hva som viktig og hva som blir prioritert. Jeg føler at dette jo noe som på en måte Klopp kanskje ble litt overrasket over når han kom. Altså dette har egentlig blitt en kampsak for Jürgen Klopp. Det med hardt program, spillere som blir slitne, spillere som blir skadet fordi at de spiller for mye kamper. Kvaliteten på kampene går ned for at det er for intenst, og så videre. Så det har blitt en prinsippsak. Jeg synes personlig at måten at det kunne blitt gjort mye smidigere på, angående det med Shrewsbury og den omkampen som kommer nå. Jeg skjønner hvorfor det sånn, men innerst inne så liker jeg det egentlig ikke. Jeg likte ikke at Liverpool sendte 20 spillere til Qatar og lot juniorene spille kvartfinale i Liga-cupen. Jeg synes at Liverpool kunne stilt med omtrent samme lag som de gjorde i første kamp til omkampen. Jeg klar over begrunnelsen til Jürgen Klopp, men han så vidt jeg husker så sa han også det at han følte at det var behov for de som hadde spilt mye på første laget å få en pause, og det jeg helt enig i. Og nå har Liverpool i siste par måneder hatt et relativt stabilt startoppstilling i Premier League. Har vel stort sett spilt med 9-10 av samme laget hele tiden. Og hvis du hadde gitt 10-12 av de spillerne helt fri, så hadde det, synes jeg, vært helt greit. Jeg synes jo at det hadde også vært til Liverpools fordel. Du så mot Shrewsbury, så var Lovren, Matip og Fabinho helt tydelig kamprustende. De hadde hatt godt av den kampen mot Shrewsbury. Keita, Lallana, vet jeg ikke. Han var jo syk her. Hva som har skjedd med han er jeg ikke sikker på, men
Och så vet jag inte om räcker det uansett, men alltså det är en 4 5 6 stycker som hade haft kunde ha gått och haft den kampen där. För mig är det lite av poängen, alltså poängen med den vinterpausen kan väl inte vara att de ska fere, poängen måste vara att de ska stå bäst rustade till resten av säsongen. Och Jürgen jag syns också han borde varit där för att vara helt ärlig och jeg kjøper ikke helt den der med at Neil Critchley nødt til å være der, for det han som har de spillerne til vanlig. Altså, jeg tror at de gutta der hadde hatt lyst til å ha Jürgen Klopp på benken. Altså, mm. Critchley kunne vært der uansett, sagt alt før kampen og i pausa, om det det om å gjøre. Altså. Men altså, dette som sagt blitt en prinsippsak. Nå blir det sånn at hvis vi prater om hvorfor FA-cupen ikke var det var, så pratar vi om Premier League Champions League. Vi pratar om att United droppade ut i 2000 för de skulle spela VM för klubblag. Nu kommer vi också att prata om att Jürgen Klopp inte mötte upp mot Shrewsbury. Innerst inne liker jeg lite dåligt så om jag ska tåla det på en måte, men som jag säger alltså jag känner att jag är lite sån kärringa mot strömmen här. Jag är klar över att det är väldigt många som på en måte bara drar på skuldrarna av det, men min helt ärliga och uppriktiga mening är det. Torbjørn rädd för att bli uppfattad som dinosaur och kärringen mot strömmen. Du är mer iPhone-generationen, Aril. Vad slags forskjell vill du göra om jag var där? Varför ska jag vara där? Säger Klopp selv. Syns du han skulle ha varit istället? Jag hörte du sa tja här I stad, så du har kanske en lite sån inre konflikt akkurat där. Ja, så hvis du måste säga ja nej så blir det lite jag menar ju att jag syns du egentligen borde det, men det är tydligt att det har blivit en principsak från det där att han menade att det att han måtte gjøre noe ganske radikalt for å få markere skikkelig hva han mente om disse omkampene. Og egentlig alle forbundene som ikke snakker sammen om når de bestemmer noe. Det vil da også være hans kampsak med denne vinterpausen og Premier League og FA som ikke snakker lag og FIFA og UEFA som ikke snakker lag. Så det tydelig at han gjør jo dette her, han kunne jo vært der, han, men at det en prinsippsak for han. For supportere og sånn, så jo Klopp, han jo lagets største stjerner, så klart det som på stadion og sånn. Og spillerne, så det jo, hadde det selvfølgelig vært best om han var der, men det jo tydelig at det et sånn politisk valg dette her, på en måte. Hadde ikke, om ikke annet, vært en sånn viktig inspirasjonskilde for ungguttene at han var der, altså det å føle at de virkelig at de spiller en kamp for Liverpools A-lag, de får jo ikke helt den følelsen når de har U23-treneren på benken der, og ikke har klopp om han så bare hadde stått der som en galjonsfigur og gitt et klapp på skulderen. Jeg tror det sånn både for spillerne og for egentlig supporterne på stadion. Klart det hadde vært noe helt annet hvis klopp var der, men jeg tror at dette er blitt en sånn prinsippsak for han, at her skal det liksom markeres mest mulig hva en tenker om akkurat den saken der. Og derfor gjør han det radikale valget om å ikke være der hele tatt. I motsetning til Torbjørn så sa du solklart ja på at det var rett å bruke U23-laget. Hvorfor mener du det? Jeg var vel litt på tjaf frem til trekningen, så har jeg vel kommet frem til at jeg ikke grådig nok til å tenke at i år skal vinne en treble. At jeg mer enn fornøyd med hvis jeg klarer å vinne et ligagull og kan være med et stykke i Champions League. Og da kunne jeg egentlig tenkt meg at de satsa fullt og helt 100% på de to og hadde et godt utgangspunkt for å kunne egentlig klare begge deler. Med Chelsea så får du en tøff femte rundekamp i tillegg, og ja, altså, selvfølgelig hadde det vært kjekt å vinne en treble, altså, men jeg føler i år at jeg er mer enn fornøyd med det de ser ut til å få til. Trengte Klopp egentlig å si dette så klart som han gjorde? Kunne han ikke egentlig bare stilt opp med U23-laget uten å lage et stort poeng ut av det? Ja, jeg synes kanskje det, men det er blitt politikk I det, og det er helt klart at han føler nok det, at han har mast om dette lenge og fått lite gehør. Og det jo veldig drastisk, synes jeg, at en manager nærmest I protest nekter å på en måte lede laget sitt I en FA-cup-kamp. Men det vel det han nå håper å få til, at det skal bidra da, til at det faktisk blir gjort noe. Det skurrer allikevel litt grann for meg. Altså,
Liverpool og alle andre visste jo det at det kunne være en risiko for at det ble en omkamp som brøyte inn i den vinterpausa. Nå har jeg hørt også forklaringen til Klopp om det, da, at det var ikke fotballfolk på en måte som tok den avgjørelsen, men Liverpool var vel med og tok den avgjørelsen. Altså, jeg synes det blir, liksom, det blir litt rart å komme med det etterpå. Han hadde sagt fra på forhånd liksom, at ja, blir det omkamp, så stiller ikke vi. Det hørte jeg i hvert fall ikke noe om. Jeg tror vel egentlig at de kanskje håper at det blir ikke noe omkamp her, så at vi slipper hele problemet der. Men det var jo tydelig at han, når det først ble omkamp, så var han veldig klar på hva de kom til å gjøre, for det var det første han sa etterpå. Det blir noe som kommer til å bli hengende ved en. Det gjør jeg, og det regner jeg med at han gir blaffen i, og det, selvfølgelig, altså jeg, nå er jeg litt, på en måte litt uenig kanskje da med Aril i at jeg er grådig når jeg ber om at de som sitter på benken skal spille mot Shrewsbury. Jeg føler faktisk at det er til Liverpools beste, at de hadde kunnet hatt godt av en sånn kamp, og jeg tror ungguttene hadde hatt godt av litt rutinerte folk til å lede dem. Og så ligger det selvfølgelig bånd her, altså skulle Liverpool nå bli ligamester, som det ser veldig lyst ut til at vi gjør, så kan jo på en måte i forhold til Liverpool og Liverpools supporter, kan Klopp gjøre omtrent hva han vil. Ikke sant? Og det vet han selv. Ikke sant? Så han har nok sett på dette som et gyllent øyeblikk til å nettopp få fram dette her, for dette er en kampsak for han. Det er det ikke noe tvil om. Men vinner vi Premier League, så betyr det mer enn noe annet, for all del. Altså, det gjør det. Men jeg står på det at jeg synes det kunne vært håndtert smidigere, og det kunne vært håndtert en måte som gjorde at at Liverpool ikke fikk såpass mye kritikk som de får nå, uten at det plager meg veldig, så synes jeg det. Det var en i en avis her som antydde at Liverpool snart også kan stille U23-lag i Premier League, for nå er snart seriemesterskapet avgjort, men vi får vel kanskje ikke se det skje. Men du er jo innom det med å ha med seg rutinerte spillere mot Shrewsbury i omkampen. Men var det ikke egentlig de rutinerte spillerne som svikta aller mest i kampen som nå førte til at det ble en ny kamp? Det kan du si, helt klart, og det var jo skuffende egentlig. Så kan du si at det var, jeg følte at det var kanskje litt motsatt mot Everton. Da synes jeg det var et par Lallana, Gomes, som du vel nå må kalle en rutinert seniorspiller, som hjalp dem i den kampen, Origi. Det er ikke noe fasit på det, men jeg tror allikevel at vi hadde jo, hvis vi hadde brukt 3, 4, 5 av de som jeg nevnte på benken, så hadde vi jo stilt bedre rustet i omkampen. Ja. Det føler jeg meg ganske overbevist om, da. Men det er jo klart at Klopp har nok veldig tru på de unge guttene, og det er på Anfield som vi har en positiv effekt, så at jeg sitter ikke og sier at vi nødvendigvis ryker ut, men og det er egentlig ikke mitt hovedpoeng heller. Jeg bare føler at hvis du skal se på det beste for førstelaget, så tror jeg faktisk vi kunne, en del av de som ikke har spilt så mye, hadde vært ordentlig å ha fått en ekstra kamp for dem. Men hvilken spiller forventer dere at skal være med her da? Altså, mot Aston Villa var det jo et lag som med spillere man knapt har hørt om på mange plasser. Men her blir det kanskje litt mer av de spillerne som vi har sett mer av, eller hva tenker du der? Jeg så James Pearce skrev at han forventet egentlig det samme laget som mot Villa, pluss de unge guttene som reiste til Qatar. Ja. Så vi får vel se en Curtis Jones og Harvey Elliott og egentlig ganske likt av U23-laget som tok seg videre i køppen i går. Ja. Vil en forvente. Jeg synes jo også de gjorde det ganske bra mot Aston Villa, egentlig frem til det begynte å lekke inn. Det var vel kanskje ikke toppet Villa-lag, men likevel at det da er et bedre lag enn Shrewsbury. Og likevel du har den Anfield fordel i tillegg, så jeg tror heller ikke at den automatisk ryker ut med å stille med et redusert mannskap. Veldig redusert mannskap. Men det blir litt sånn gutter mot menn her. Er det det som kan bli avgjørende, eller tror du teknikken vinner over muskelkraften? Jeg er litt bekymret for det, altså. Jeg tror at vi får trøbbel. Men at det kan bli jevnt, men at
liksom den det er voksne mannfolk på andre siden av banen og dette selvfølgelig uredde unggutter for Liverpool absolutt men ja, hvis jeg liksom skulle sette haka fram så tror jeg kanskje vi ryker ut men jeg håper selvfølgelig at jeg tar feil. Uansett så det jo ny kamp mot Southampton og allerede på lørdag. Mané ble skadet mot Wolves til stor frustrasjon for enkelt av oss som brukte triple captain-kortet i fantasy på denne dobbeltrunden, uten å nevne navn. Origi fikk det som ser ut som en krampe mot West Ham vel, og blir vel kanskje klar til helgen, men hvem skal eventuelt inn i angrepet om ikke han kan spille, og det egentlig noe selvfølgelig at han skal fortsette å være Manés backup? Hva tenker du der, Aril? Ja, jeg vil si det naturlig at han første backupen. Jeg synes egentlig han gjorde en god kamp i går. Men nå ser det ikke ut som at Shaqiri blir klar til denne kampen her, eller? Hvis ikke Origi blir klar, kan jeg tenke meg å se Minamino kanskje i angrep. Kanskje hvis de legger om formasjonen litt, at han blir brukt litt djupere. Jeg ikke så begeistret for Oxlade-Chamberlain å spille lenger oppe. Jeg skjønner at det da kan jo bli et alternativ med Fabinho eller Keita inn. Så har du Curtis Jones, men jeg vet ikke om han klar for å starte en Premier League-kamp. Han har sett ganske bra ut, vil jeg si, men hvis jeg skulle valgt, så kunne jeg tenkt meg å sette Minamino i kanskje litt sånn rolle i hålet der bak Firmino og Sala. Altså, jeg synes kanskje Minamino har fått litt mye kritikk, kanskje. Jeg tror jeg går mer på at han er kanskje litt annen type enn jeg helt forestilt meg. Jeg trodde han kunne gått inn i en sånn flankerolle med tre framme ganske sånn uten videre, men det virker liksom det passer han ikke til. Altså, han er en type som liker å være litt sånn mellom lagdelene, gå litt med ballen, være med å kombinere og sånt noe, så du må nok antagelig justere formasjonen, tror jeg, hvis han skal være med. Men han er absolutt en kandidat, men jeg er enig med Aril. Jeg synes Klopp, du må si, altså det var vel to plasser, du lurte litt på Origi, skaffa straffa, og Oxlade-Chamberlain skåra 2-0 på den kontringa, så den traff han jo bra med, synes jeg. Og synes jeg både Keita og Curtis Jones hadde positive innhopp, og som banker litt på, egentlig. Altså, Curtis Jones begynner jo liksom nå å nærme seg, synes jeg, at du føler at nå har han snart fortjent å starte en kamp, og så har du i tillegg Fabinho da, som jeg regner jo med Klopp har planen om å sette snart inn som anker. Så du kan jo for eksempel sette Fabinho og Henderson som en toer, og så bruker du ja, for eksempel Salah på topp da, og så eller eventuelt Origi hvis han klar. Og så har du en tre bak der. Da kan du for eksempel sette Minamino, tror jeg, da, sentralt der. Så han har muligheter, og han har folk som i bra form, som han tross alt kan bytte inn nå, selv om han ikke har Shaqiri og sånn der. Så det blir en bra løsning, men jeg er litt enig. Altså, det er ingen grunn i og for seg til å gjøre noe med de 11 som startet mot West Ham hvis alle klare, synes jeg. Du snakker om Fabinho inn her, da vil jo naturligvis Henderson gå inn som mindre løper igjen, vil jeg tro. Nå har jo Klopp brukt Ox de siste kampene som den andre indre løperen. Hvis dere skal velge mellom Ox og Wijnaldum når Fabinho inn igjen, hvem det dere foretrekker der? Wijnaldum. Det kan jo være at dere vil du droppe Henderson for den der, Lasse, men jeg vil ikke gjort det. nei, jeg enig. Nei, jeg vil ha hatt Wijnaldum uten tvil, egentlig. Altså, Ox har vært all right, og som sagt, det var herlig å se den der vesle liksom rykk han hadde akkurat foran scoringen, som viser at han en midtbanespiller som kan komme bra bakfra og ha bra fart, som vi absolutt har bruk for egentlig. Men jeg synes jo egentlig ikke at han har vært så bra at han ville på en måte gått inn i en sånn, hva skal jeg si, drømmeelver, for å kalle det startelver. Altså, jeg har veldig sansen for Keita, men det klart, nå har han spilt lite, så det må du ta med i betraktninga. Så det blir veldig litt spennende å se, da. Jeg regner jo med at Fabinho kommer inn der, men det vanskelig å sette ut Henderson og Wijnaldum nå, synes jeg. Men og så har du Minamino der i tillegg, men altså, det
det jo bra, det sånn såkalt hyggelig problem da. Og så har du tillegg Curtis Jones som banker litt på der. Men nei, jeg synes jo, som sagt, Wijnaldum og Henderson, de er inne på laget nå, det synes jeg ikke det noe tvil om. Er du enig i det, Aril? Ja, hvis det topper Leo på lag, så det Wijnaldum som spiller for meg, så han selvskreven. Men det jo litt interessant da, fordi nå har vi jo, det jo et av de områdene hvor vi liksom egentlig har vært litt sånn i tvil, hvem de tre beste spillerne på midtbanen egentlig, men det vi kanskje sier nå jo at vi nå egentlig har en helt soleklar førsteelver i Liverpool. Ja, altså, per nå så ville jeg gjort det sånn. Men hvis du får en Naby Keita i toppform, så jeg ikke så sikker lenger. Nei. Da ville jeg absolutt vurdert om kanskje sette ut en av Wijnaldum og Henderson, men sånn som det har vært nå i det siste, så kan du ikke sette ut dem, og Keita må spille seg inn. Helt ideelt for balansen, så ville jeg hatt en mer skapende og målfallig, skal man si, offensiv tredje midtbanespiller. Så det ligger litt der i bakgrunnen, og det blir jo en veldig viktig vår for en type som Naby Keita, for eksempel. Altså, han må jo snart på en måte bidra med mer. Altså, det er helt klart årsaker til at det har blitt sånn som det har blitt, men når du kjøper en mann til 50 millioner, så må du være med og presse dere. Så det blir en viktig vår, føler jeg, at han kan liksom begynne å komme og vise seg fram igjen. Altså. Det føler jeg, men igjen, så hele tiden så føler jeg at det er såkalte positive problemer for Klopp, fordi vi var vel litt, noen av oss, eller småredd før sesongen, at det kunne bli litt tynt, at stallen var litt liten, at vi kunne få problemer, men det har vi løst så langt veldig bra, og da, i tillegg så har det på en måte kommet fram en spiller eller to som liksom på en måte har utviklet seg i den sesongen som vi har hatt nå, så det er jo bare luter glede. Etter Southampton på lørdag tar førstelaget vinterferie, mens juniorene skal prøve å få Liverpool til femte runde i FA-cupen, der Chelsea i så fall motstander. De som fryktet for TV-fri noen dager fikk i hvert fall en gavepakke med omkampen. Takk for at dere hørte på, og takk til Torbjørn og Aril for at dere var med. Og med det så sier vi bare ha det bra så lenge. Ha det bra. Ha det. Up the Reds.